Da er det vel ikke så lenge før vi skal dra i gang dette hitet. Han kommer. Vi er klare. Da stikker vi av høyre. Og for andre alle legger seg i tett av. Hvordan har du det i dulla? Jeg går til barna. Så dulla har kjørt til hva med gode biler. Det er faktisk en av de kvinnelige følelsene som jeg har veldig store følelser. Ja, du får vinket den. Nå kommer Ulla. Nå kommer Aula. Og hvis du tar Ulla, så er det bort til fjær. Det er veldig klart. Og da har du bevist at farve og utstøtte på bil, den spiller ingen rolle. Og en kjønn var en hans i hver haugbø.